Hei og velkommen tilbake til programmet fotball etter en lang, lang landslagspause også for oss. Bernt, godt å være tilbake, godt å slippe mer av, av det greiene der. Ja, det er jo så mye styr og ståk og så mye elendighet oppe på det landslaget nå. Lars Lagerbäck som angriper egne spillere og skjeller dem ut etter noter rett og slett. Nei, jeg vet da selv hvor det er enn det hen. Men det er jo spennende i seg selv da, men... Litt trygt og godt å være tilbake her i 10. etasje. Det er jeg enig med deg i, Bernt. Tokmak Nguyen, han markerte seg virkelig mot Barcelona, selv om Ferencvaros tapt 5-1 der da. Skaffet blant annet straffer som de skårte på, har vi... Har vi rettene til å vise det? Nei, vi har jo ikke det, og det er så, sånn skal vi ikke ha heller her på huset. Vi har ikke rettighetene til å vise den straffen som Tokmak skaffet Ferencvaros. Men vi kan jo vise hvordan det så ut når Tokki tok straffe selv sist gang han var på norsk, jord i en tellende kamp. Jeg er veldig sikker på scoring. Det er ikke Buffon jeg skal ta straffe mot, så 110% den går inn. Det er Tokmak mot Jamel Rake. Rake er veldig interessert i skihopp, og han redder også i fotball. Fantastisk åpning for... VG. Se den redningen fort nede. Jeg leste den, ass. Oi, oi, oi. Du, altså, med VAR så hadde du blitt avblåst av Tokmak hadde fått tatt den på ny, for du beveger jo vekk fra streken. Du skal ha en fot på streken når han skyter deg Tokmak. Så det var litt dumt at du ikke den straffen ble tatt på nytt. Men alle er til det som redda. Og Tokmak har tatt noen steg, altså, fra å bomme på en sandsekk som står i mål der. Det er helt utrolig, altså, at det er mulig, liksom. Og, klart, du fyller jo hele målet, så det var ikke mye rom igjen å treffe på. Var vanskeligere å score på straffen der? Ja, men når du står i buret, så er det vanskeligere å score enn det er sant, altså har du jo noen armer altså, i tillegg, så nei, Tokmak har tatt enorme steg. Nei, men vi får si det igjen også, Tokmak, vi følger det slavisk, og jeg tror nå straks at han er klar for større oppgave nede i Ungarn der, og da har vi enda en rakett nede på kontinentet som skal skyte oss til mesterskap. Ja, vi har troa vi, men hvem det blir da, blir det, nei, skal ikke ta den diskusjonen. Hvilket mesterskap det blir, det må vi komme tilbake til, for det. Tokki er fremdeles relativt ung. Ja da, han er det. FIFA 21 kom jo ut for litt siden, og det her spillet, Bernt, det blir jo bare mer og mer realistiske. Noen av ansikter og bare spillerne er jo så like som det er i virkeligheten. La oss se et eksempel. Det her er Carlo Ancelotti, som er trener for Everton, sånn ser han ut. Ja. På FIFA 21 så er det nesten ikke mulig å se forskjell på Ancelotti i virkeligheten og på spillet her. Altså, det her er jo... Du skulle tro at han har tatt bilder selv. Han er jo en fantastisk, fanatisk fotograf selv. Ja, det vet jeg. Men det var ikke så i Steingarden. Han har jo litt puffy cheeks. Men han har hals, Bernt. Litt sånn kulsma. Han har hals. Ja. Det var mer en... Det var jo mer en Fabrizio Ravanelli på steroider, føler jeg, egentlig. Men så ille var det ikke. Men klart, man skulle tro i 2020, eller 2021, ja. Da. Det er jo alltid et år foran oss, FIFA, og dem som lager seg spill her, jeg skal ikke si navnet på produsenten. Nei. Men vi beveger oss fremover, det gjør vi, men vi er ikke helt at det er identisk, og det må vi få lov å si. Men det var jo på ballen, vi må jo si det, men det var jo på ballen allerede i 1998 med David Beckham her, som var altså, det var jo så, du så ikke forskjell på spill og mann. Sitt ut. En så brei skuldra og spiller for Holland i tillegg da. Nei, det var mye å ta på før. Og vi har sett det ut, vi ser det utvikling, men det er fremdeles fryktelig mye for så japanere, asiatene, amerikanere og alle å hente på det her. Altså, man skal tro at det kanskje kunne klart å gjort det litt mer likt, men det er ikke så lett, altså. Grafikking er det enda noe å ta tak i, altså. Tenkte kanskje vi kunne, siden du først har det her, du kan få lov til å... Altså, det er jo umulig ikke å vite hvem neste mann er, men du kan jo prøve, Bernt, hvis du kan få det. Og Erik Puiz? Hvem alle sier at det her er... Den der er ikke så vanskelig. Den her, der er han... Jeg visste ikke at dommeren er jo bare med på det. Det er Pierluigi Collina. Og det er... Ja, men det er ikke så vanskelig, da. Så alt får du... Det er ikke så... Og det var... Hæ? Det var... Hvem var det? Det var ikke Collina? Det var vel Kyle Walker, ja. Det så du vel, at det var... Bernt? Kyle Walker? Ja, da. Stilte...
Altså du skjønner jo at noen av spillerne vi vet... Det var fra 98 det også da. Nei, det er ikke så gammelt, nei. Å, det er ikke det? Nei da, jeg tror det kan være 20... Det er, ikke, det er noen år, men det er ikke 98. Kyle Walker var jo ikke født i 98, om vel omkring. Nei, det var vel kanskje ikke, nei. Nei, var kanskje. Nei, Kyle Walker 1998... det verste eksempelet, det er jo Frank Ribéry. Vi vet jo at han var involvert i en alvorlig ulykke, men altså... får være grense. Jeg skjønner at han reagerer selv på at jeg... Men altså... At jeg ikke, at jeg ikke klarer... Jeg lurer på meg, jeg tror det her er Pro Evolution Soccer, som ikke... Å, oh, fytte, han er jo skamfært av ulike stokker, ja. Og bærer jo arre med stolthet og ja. For å huske hva som skjedde den gangen. Og at jeg da ikke... Var jo, her hadde jeg ommøblert hele fjesas, rett og slett. Så det var sånne kanintenner som ikke lignet. Nei, det var fryktelig, fryktelig bilder. Ja, det var fryktelig bilder. Man kan jo bare grøsse med tanken på hvordan jeg og du har sett ut, ja. Bernt. Hvis ja. Noen av dere har lyst altså, får til å lage... det hadde vært nice. Bent sitt fjes, ja. Eventuelt mitt hvis det får plass inn i lisjerundingen. Det tror jeg ikke. Så send det inn til oss, så skal vi vise det neste gang. Og så skal vi se om det klarer å overgå noen av disse herlige bildene som vi så her. Vi skal videre hver gang det dukker opp en eller annen røslig kar i et eller annet sportsdilarklipp, så blir jo jeg tagget av kjente og ukjente i det, sånn er det jo bare. Også i dette klippet, folk lurer på hva jeg gjør på stranda i disse dager. Og det kan jeg kan jo skjønne spørsmålet, Bernt. Det er jo ikke helt ulikt hvis det var for eksempel nei, meg og jo, deg. Nei, det er jo sant. Men klart, det er jo noen sommer å si dette her. Absolutt. La oss være ærlig. Men klart, vi har jo gjort det her lignende ute på kadettaget flere ganger, gjør du. Et fint klipp med unge rake for, det var vel sensommeren 2018 var det. Det å ta corner, det er ikke alltid så lett som folk skal ha det til, det vet du alt om, ja, ja. Bernt. Vi kikker på et klipp her. Hvor er det? Også den i bakgrunnen, men det skjer den beste, det skjer hele tiden, vi ser det på toppen i våg. Så du motlevs ut, ja. Lite motivert ut før du tok den, du så reaksjonen rett etter. Kan det være at du prøver å... Jeg tror her er sabotering, ja. Men du har vel litt mer tid å vinne, ja. Hvis du får en medspiller ut og tar en enkel det. Trekant der kanskje, og prøver å holde i kula der nede ved flagget. Jeg tror det her var en reinspikket bom. Rett og slett, og det ser forferdelig komisk ut. Vi skal ha spalte. Vent! Og vekas retroklipp, eller ukas som det heter på, ja. På bokmål, det, altså det har vært sagt om taklingen til Jordan Pickford på Van Dijk hele veka, og ikke minst Richarlison sin grusomme på den er nesten verre vi noen sier på Thiago der. Vidar Riseth, han lærte oss en gang i tida hvordan man skal grisetakle folk uten at de får varige men. Vi ser på da Vidar Riseth var på besøk i fotball en gang for mange, mange år siden. Lera 3-0, og da renner det litt over for deg, Vidar. Henke Larsson her. Og du er selvfølgelig veldig sint. Dere har tapt serien, og det renner litt over. Stakkars Wallace. Rod Wallace her. Og så er det Rod Wallace som til slutt ender opp med å få det røde kortet her. Gud vet hvorfor vi skjønner at han blir litt irritert på deg her, Vidar. Du slipper billig unna mens han får det røde. Men du blir... Se her på overtid, Vidar. Her kommer du og ber om det kort. Hei! Det var Carlos Tevez, det ligner faen meg altså. Men forklar her, Vidar, du bare går rett av banen. Du ser ikke på dommer eller noe, du skjønner hva som har skjedd. Ja, nei, det var i kampen der, så det skjedde jo alt. Det startet med når vi sto i gangen før vi skulle gå ut til kampen startet. Så Henrik Larsson stod foran meg, og så plutselig så blir det helt vilt. Det skottene fra begge laget begynner å krangle, så blir det delt ut to gule kort før vi kommer ut på banen. I spørsmålet. Ja, og da spurte jeg Henrik, hva er det som skjer her? Det er helt normalt, sånn.
Oi. Ja, men klart, Old Firm, det er jo et vanvittig tight oppgjør. Og klart her med alle så her folka på tribuna og tapt seriemesterskapet, han skulle jo ha hatt rødt kort først. Det er riktig. Mot Wallace på rødt kort, da har vi ikke utdelt her, men kan du begynne å spekulere i både det ene og andre i disse dager. Men at han får det røde kortet til slutt der, det er jo som så hører og bør, og det er ikke alltid feil, det skjønner du, når du spiller for Celtic der. Viser at du er litt irritert, og så går du foran, og så dunker det på med et par taklinger. Så litt deilig å se. Ja, litt deilig. Bare ned i tuppen der. Herregud, og så får noen lokka på gode gamle Vidar der. Hva synes du om diskusjoner som har vært rundt Jordan Pickford spesielt, med tanke på at Virgil van Dijk nå er ute i et år, det er jo din landsmann i tillegg, Bernt. Ja, ekstra da, det er noe greit nok, et mesterskap som kommer, det kan komme for tidlig faktisk for Virgil van Dijk det, EM til sommeren, såpass har det blitt en forferdelig takling, og var det en som skulle ta godeste Virgil van Dijk, så var det selvfølgelig en erkebrite som ser ut som noe dratt ut av slummen, utenfor fabrikkene i Sheffield eller Merseyside, hvor pokker han kommer fra. En gjerne død takling, men man blir jo provosert. Man har gjort noen rare taklinger selv, men på ta nivået der. Det ser helt meningsløst ut egentlig, og det ser ut som han går inn for å skade Virgil van Dijk, og han lykkes. Men klart, folk som skal ha han stilt for retten og sånne ting, da er det liksom litt i overkant. Sånn er det. Det dommeren er der. Skulle selvfølgelig vært utvist. Det var helt ufattelig at ikke det skjer. Men han kommer til å skamme seg. Han kommer til å få sin straff nok, han. Og der kommer til å følge Jordan Pickford. Han kommer ikke til å få enkelt både med motspillere fremover. Han kommer til å bli tatt knallhart neste gang Liverpool kommer på besøk på Goodison, eller når det kommer til Anfield. Så han får det ikke så lett, godeste Jordan Pickford. Det kan du ta et tvihent på. Men en forferdelig takling som ble sendt ut av banen og lang, eller en karantene på en 3-4-5 kamper i hvert fall. Jeg vet ikke hvor mye han fikk her, men han får vel ingenting rett. Han fikk ingenting. Det synes de er, ja. Men du har gitt oss mye i dag, Bernt. Takk skal du ha for din innsats. Takk skal du ha. Tilbake neste uke. Hvis det lar seg gjøre, så artig med seg mikrofonene, synes jeg. Ja, det var ikke fint. Jeg koser meg virkelig. Ja, men det gir en ekstra dimensjon til hele greia. Jeg føler det. En slags larger than life opplevelse. Ja, det vet jeg ikke. Men ha det.